Gratulerer med dagen, kjære venner, alle dere der hjemme. Dere nå vitne til et stort stykke norsk idrettshistorie, og jeg skal ikke snakke disse bildene I stykket, for det nemlig ikke et ord I hele verden som kan overgå det en del av disse gledesbildene viser akkurat nå. Så bare se dem og nyt dem. Ja, jeg vet ikke hvilke krefter som har vært I sving her, men dette var jammen langt I overkant av hva vi hadde trodd. Og ja, jeg vet ikke, Åge Hareide, du føler deg I stand til å si noe nå? Nei, nesten helt sjokkert. Dette stort. Ja, det veldig stort for oss som jobber med fotball, og ikke bare for Rosenborg, men for alle I norsk fotball egentlig. Rosenborg har vært flaggskipet I Norge og det suverene klubblaget I mange år, men... Det at de nå slår et lag som Milan på bortebane og kvalifiserer seg I kvartfinalen, det gir norsk klubbfotball et stort løft. Vi så Brann gjorde tidligere I år, og nå Rosenborg, så nå tror jeg norske klubblag kan sette frem brystkassa litt lenger enn tidligere. Vi skal jo være veldig forsiktige med å trekke sammenligninger her, men sett I et idrettshistorisk perspektiv, så må dette være større enn alt. Ja, det har vært skrevet ved side på side ned da, I hvert fall hvis vi tar opp alle de små innspalterne om hvor var du når det var Brobrak Staven, ja. Altså, så vi spør deg hvor var du når Milan ble slått ut. Ja, og vi kan jo glemme både Lillehammer og Koss og Dæhlie og alt dette her, for dette noe som virkelig gir gjenklang over en hel idrettsverden. Ja, det jo altså, skisport og skøytesport det stort for oss nordmenn. Fotball en sport som veldig stor på verdensbasis, og når Rosenborg slår et klubblag som Milan, så... vil mange legge merke til det. Og dermed så det vel også klart for alle dere skaptrøndere der hjemme til å stå fram. Dette dagen å gjøre det på. Vi skal se det som skjedde I andre omgang en gang til, og vi skal sikkert se det mange ganger utover kvelden og resten av året og til julaften og overalt. Begynner med en farlig sjanse for Milan. Marco Simone som kom inn etter pause. Med eget farlig situasjon, stanga ut. Og så da, hvordan I all verden kan en kortvokst mann som Vegard Heggem vinne den duellen? Han har god spenst. Det misforståelse mellom Rossi og Maldini og Baresi her. Og Heggem stikker høy mellom tre italienere og flikker inn 2-1 mål. Og det må være dristig og tøff I den situasjonen der bestemmer det. Og for forsvarsspillere er det vanskelig når keeperen kommer ut samtidig. Det jo keeperen som har skylda for det der. Vi snakket litt om Arrigo Sacchi innledningsvis. Det en ny arbeidsløs italiensk trener som søker etter jobb I morgen? Kan du se for meg en sånn scene som Berlusconi tar oss I frakken og går ned I Rosenborg-garderoben og spør Nils Arneggen om å ta over Milan? For det må være forferdelig tøft for Sacchi å komme inn her. Alle trodde vel at Milan ville slå Rosenborg, og så kommer han inn og så taper de 2-1. Det en brutal start på en ny trenerkarriere I Milan. Du var litt inne på dette her med betydningen. Altså, hva betyr dette for norsk klubbfotball? Det går veldig mye på selvtillit, altså en sånn selvaktelse, for når vi møter andre store lag, så det liksom gitt på forhånd at den norske klubben skal tape. Men nå har Brann vist det, nå har Milan vist det, at det mulig. Det ingen overmenneske, og det vises også stor interesse for unge norske talent I Norge, og fra utlandske klubber. Og det klart at vi vet at norske fotballspillere har vært fysisk og psykisk godt utrustet tidligere. Jeg tror spesielt det siste blir viktig nå fremover, at vi psykisk sett kan hevde oss mot samtlige. Og for Rosenborg så det et enormt løft, og det betyr ikke minst veldig mye økonomisk dette her. Ja, det var antydet I engelsk aviser at en kvartfinalebillett vil gi 35 millioner norske kroner, og det et enormt økonomisk løft, men jeg tror ikke det betyr akkurat aller mest for Rosenborg nå. Jeg tror det sportslige settes I høysetet der, og det har jo Nils Arneggen vært inne på gjennom en rekke sånne avisartikler også, om at han lei av at nordmenn søker ut for å bli økodopa, som han sier. Men det viser seg at Rosenborg kan mestre det beste selv med sine ressurser. Og da har jo Espen Johansen, som har sendt oss elektronisk post her, han har et ganske interessant spørsmål. Altså, hvorfor I all verden tror du at spillere nå ønsker seg vekk fra Rosenborg?
det ganske underlig, men det som sagt, det som vi var inne på tidligere, at hvis du tjener veldig mye penger I din idrettskarriere, så vil du selvfølgelig prioritere det. Mm. Det hjelper ikke med gamle aviserklubb hvis at du som 30-åring går av etter og har spilt I Rosenborg, og så har kanskje en som vært ute og spilt for en annen klubb I Europa uten å vært med på det som Rosenborg-spilleren gjorde I dag, men har kanskje en feitere bankkonto. Mm. Et siste spørsmål før vi går til San Siro. Øystein Tveit I Skjettenmarka lurer på om du tror Rosenborg blir enda mer suverene I Eliteserien nå på grunn av den erfaringen de har fått ved å spille I Champions League. Den erfaringen veldig viktig for Rosenborg. Nå mister vi en del spillere til neste år. Sannsynligvis vil Rosenborg fortsatt være en veldig attraktiv klubb for både nordmenn og utlendinger etter det her. Men det blir interessant å studere formutviklingen deres når de skal forberede seg nå til en klar formtopp. De skal jo møte Juventus I mars. Og så skal de inn I serieåpningen I april måned. De får et langt og tøft år, og det blir interessant for oss andre. Men nå skal det bli mer fest, og det skal bli masse helter. Vær så god, Rune Dahl på San Siro. Fyr løs! Ok, yes. Vegard Heggem. Jeg må bare få. Oi, oi, oi. Du, hva skal vi si nå? Finne på å si nå? Nei, det ikke stort å si, altså. Vi har slått Milan. Det, på San Siro. På San Siro, det nok. Det nok. Det nok. Og så Vegard Heggem ikke veldig høyvokst, spretten, og så går du på midten foran der og skorer I mål, altså. 2-1 matchvinner. Ja, jeg hører du si det, men liksom, det kan, jeg får ikke til å stemme. Det så utrolig, men jeg bare slog ballen kom og ble litt overrasket når jeg så godt keeperen hadde feilberegnet. Når jeg slog den var I nettet, så bare brøt følelsene løs, altså. Det var stort. I dine villigste fantasier og så videre? Ja, hvis dere her, helt ærlig, så her hadde jeg ikke trodd, altså. Men vi gjør en kjempeinnsats, og det en fullt fortjent seier, altså. Kjempeinnsats. Ja. Masse god målsjanse der. Det bare, altså, hjemme sitter folk nå og I stolene, og festen I gang over hele landet. Det helt sinnssykt, jeg sikker på. Du skal få lov å gå inn også og ta del av det som skjedde I går. Roben der, regner med at det et par klapp på skulderen her, altså. Jeg skal gi ut et par selv, også. Og så har du skaffet meg jobb, vet du, på nyåret. Takk skal du ha. Ja. Kjøpe match. Her har vi en av en kar som ikke helt blek, men heller ikke kanskje helt fattet, Jørn Jampal. Dette var ikke dårlig. Nei, da, herre vil jeg si det var litt over pari, for å si det sånn. Litt over pari. Her kommer Kari, karen vår, her nå. Du, fortell oss litt hvordan det var å stå bak der, det haglet deg en stund, men ja? Nei, jeg synes det gikk for så vidt rett. Vi jobbet som et lag I backfieren vår, så midtbane og spiss. Så det fungerte liksom alt, så at vi fikk roa helt ifra begynnelsen av, så jeg synes det gikk forferdelig bra. Men nå du trekker frem av gutta fremover på laget, bortsett fra backfieren? Nei, I dag skal vi trekke frem noen som helst. Vi skal feire her som en stor lagseier. Ja. Og så begynner vi å forberede snart å lade opp til neste kamp I Italia. Begynner du å ha vane på å slå dem her ned, nå blir vi Juventus. Nå skal vi ha oss noen dager fri nå, så får vi se. Juleferie nå? Ja, vi får ta det først, og så får vi begynne å tenke på din kampen etter jule. En annen ting også at TV3-seerne har ringt og ringt og ringt og ringt. Og de har ringt, og de har stemt på Jørn Jampal. Du dagens mann. Blant TV3-seerne. Du får en liten presang av meg etterpå. Ja, det hørtes meget artig ut. Tusen takk skal du ha. Gratulerer. Nils Arne Eggen. Ja. Hvordan står det til? Jeg litt rørt. Ja. Ja, det. Du ikke den eneste, skal jeg si det. Nei, det ble skikkelig stort. Og det laget slutter aldri å overraske meg. For de stort sett trøndere, og de nordmenn. De spiller på et norsk lag. Og jeg må si det at det her hadde man kanskje drømt om. Men at vi skulle slå ut Milan på deres egen hjemmebane, det så stort at I øyeblikket så blir faktisk jeg litt drømt til hus, altså. Ja. Ja. Derfor, når jeg snakket med deg før kampen, så var det sånn at du frykta jo hva Milan kan finne på. Det vet vi, vi har jo møtt dem før, ikke sant, og fikk en lærepenge. Ja da. Og så likevel skjer dette her, altså. Ja da, så vi lærte jo mye av den kampen på Lerkendal, at det liksom, det går ikke an å spille liksom sånn Rosenborg, sånn bygge opp bakfra med den aggressiviteten ja, de har. Så vi kjørte veldig mye langt til å begynne med, og så når muligheten bøyer seg, så kommer jo medløpet og faktisk en del farlige sjanser. Men du må ha litt tur, og jeg må innrømme det at vi hadde jo det. Du må liksom ha alle sammen på laget I Rosenborg, må ha liksom kvelden sin, og så må det ikke lykkes for Milan. Men det å liksom lede to ganger på San Siro,
i veldig mange lag forunt, og jeg må si det at hvis jeg hadde hatt, så skulle jeg tatt den av meg for det laget her. Jeg har en lue borte her, men det ikke noe vits å begynne å sture med det nå. Men vi, nå altså Rosenborg i kvartfinalen i Champions League. En ganske bra sesong. Ja, den som veldig mange andre sesonger, men det liksom, jeg sier at det tar nesten aldri slutt, og jeg har brukt sitatet før fra en kjent bok at Herren lønner alltid sine tro tjenere, og det føler du deg? Ja, liksom det å stå på og liksom, og heldigvis så går det an liksom med et skikkelig, skal vi si, arbeidsverk fra 12 stykker var ute på i dag da. Så klarer jeg det, altså det må jeg si, var både overraskende og gledelig, nå blir det bare floskler, så nå tror jeg vi stopper. Ja. en floskel til i Sarneggen. Nå er dette det største du har vært med på. Helt klart. Jeg må få lov å ta det, Hanna. Det skal du klart. Gratulerer. Jeg skal ta med det inn til gutta. Tilbake til studio. Takk for det. Ja, da fikk vi både lignelser og sitater og floskler og kveldens understatement på en gang. Kveldens understatement var altså en ganske bra sesong. Jørn Janfall ble altså kåret av dere til Rosenborgs og banens beste spiller, men det er, jeg synes jo det er urettferdig i det hele tatt å kåre én spiller i denne kampen. Hvis TV3 har råd til det, så får de gi en rolleklokk til hver eneste Rosenborg-spiller, for i dag så er det laget som vant, helt klart, og det var jeg aldri sett et Rosenborg-lag som har vært så jevnt og så sterkt, spesielt i sitt defensive spill. Mm. Rune Karlsen har sendt vel trodde var mulig. Stjerne